Hei, i dag skal vi se litt nærmere på Malmdags kabinettledd. Det er en plug-and-play-løsning som du enkelt monterer selv, uten noe innblanding fra elektrikeren. Du får den i både 9 watt og i 14 watt, og du kan plugge sammen flere kabinettlys med hurtigkobling. Hver eske inneholder 2 skjøtestykker, et for direkte tilkobling og et med bevegelig ledning. I tillegg så følger det med en strømtilførsel og korte skruer, slik at du ikke skruer gjennom overskapet. Nå kan vi prøve å koble sammen de to benkarmaturene her. Som du ser så har hver benkarmatur en egen bryter, og du kan plugge i så mange benkarmaturer du vil, bare effekten ikke overstiger 200 watt. Takk for at du så på. Hvis det er noe mer du lurer på om produktet, så kan du følge linken under.